Vem är du igen? Espen Askeland. La oss heve glasset og utbringe en skål for bursdagsbarnet. Pappa! Var det en kytte? Kongen og dronningen drakk giften. Det finnes ingen motgift. Vent! Har dere hørt om Soria Moria? Det er bygget rundt kilden til livets vann. Vi må finne det slottet. Du har vært i dette slottet før? Nei. Hva er det jeg blitt med på? Vi må finne veien til Soria Moria slott. Nei! Ja, nei, ja, nei! Hvordan kan du motstå musikken min? Livets vann. Husker du fortsatt veien dit? Østen for sol over sol. Nei, vent. Vi må snu. Det var helt feil. Skal vi så finne prinsessen? Vi følger efter hende. Altså, for hvert skritt du tar, så går du 7 mil. Ja. Er ikke det litt farlig? Jeg får det på. Kan vi ha til i hele verden? Hvordan får du det til? Du var så positiv hele tiden. Espen, han fikser dette. Alle gode ting er tre.